Roswell 4MA safety demonstration. Please remove your headset and pay close attention. A summary will follow in English. Vi vil nå demonstrere sikkerhetsutstyr ombord og behøver din oppmerksomhet. Vi vil be om at du tar av deg hodetelefonene. Et sammendrag av informasjon finnes på safety ombord-kortet i stolommen. Sikkerhetsbeltet festes og åpnes på denne måten, og det skal alltid være fastspent når skiltet med sikkerhetsbeltet lyser. Ved behov for oksygen åpnes et panel over deg, og maskene kommer til syne. Trekk maskene med et kraftig rykk, plasser den over nesa og munn, og pust normalt. Hvis det er båndet for å holde masken på plass, ta først på din egen maske og hjelp deretter andre. Redningsvesten ligger under stolen. Ta vesten over hodet. Legg båndet rundt livet. Press pennen. Og dra i en stykke for å strømme til. Det er først når du forlater flyet, du blåser opp vesten ved å dra i stroppen. Du kan justere luften i din redningsvest på benytte munnstykket. Og vestens lampe tennes automatisk i kontakt med vann. Nødutgangene bak, over vingene og foran i kabinen er merket med exit-skilt. Lys i midtgangen vil vise veien ut. Legg merke til hvor din nærmeste nødutgang befinner seg. Den kan være bak deg. Du må gjerne bruke elektronisk utstyr så lenge flight mode er aktivert under hele flyvningen. Og SAS-flyvninger er røykefrie. Dette gjelder også på toalettene og inkluderer elektroniske sigaretter. Vi ønsker deg en behagelig flyvning. Some of the safety information included on the safety onboard card in your seat pocket. Always keep your seatbelt fastened whenever the seatbelt sign is on. If oxygen is needed, a panel above you will open and masks will appear. And your life vest is under your seat. The emergency exit in the aft, over the wings, and in the forward part of the cabin are marked with exit signs. Lights in the aft will guide you to the exits. Look for your nearest exit as it may be located behind you. You're welcome to use electronic devices as long as flight mode is activated during the entire flight. And smoking is not allowed on SS flights or in the lavatories. This includes electronic cigarettes. We wish you a pleasant flight. Cabin crew, check your seats. Om det er noen av våre passasjerer som har anskaffet Samsung Galaxy S7 Note, så er denne ikke lov å bruke ombord. Den må være helt avslått. If any one of you got the Samsung Galaxy S7 Note mobile phone, this is not allowed to be used on board, so please this needs to be turned off. Thank you.